for å knaske eller knepe. Er du søt, er du grei, får du godt i en fei. Og når bedøffel begynner å ete, og tilbys vi rosiner, avslår vi for de er sunne. Og treffer dere rike, la det mette deres munner. Gi oss godteri, takk, gi oss masse knask. Gjør du dette hver en dag, så blir du hurtig ganske tvask. En gryte full av godteri og sjokkis i ermen min. Det er årets beste kveld, så la oss hylle Halloween. Vi tjener masse spenn nå som det er Halloween. Selv om maten er rotten, jeg laget den flotten, og den ble kjempefin. Og folk som går og handler, jeg bruker penger så de griner. Og jeg kan sette opp prisen ved å kalle pølser frankenviner. Tusen takk. Selv om vi har Black Friday, gule salg på billig svin, går driften best i kveld, så la oss hylle Halloween. Vi klær oss som vi vil nå som det er Halloween. En kaptein på vannet, hurra, jeg fanger en drottning som er fin. En kveld å være glad, ja, ingen kveld å være sur. Jeg har gjort noe gærent, for min kone er min brud. Men, men! Nå får jeg kle meg vakkert. Lag et par regionalin. Fantasien står i kveld, så la oss se. Hun er ikke Halloween-typen. Hun sa hun ville droppe det. Men hun er et spøkelse. Det er som å si at herr Liten vil droppe ut av en psykisk krystallmesse. Psykisk krystallmesse? Hvor? Ja? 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 Ok, så det er 10 kvartal nedover, 3. gate til høyre. Takk! Fortalte du om alt det der med sinnet ditt? Nei. Hva fortalte du om da? Du, det er ikke passende å si det høyt. Du? Når noen ikke åpner døren, så betyr det at de enten er opptatt eller ute. Nei, det betyr at man ikke har banket hardt nok. Stikk av! Jeg sitter midt i middagen. Spøkelser spiser ikke. Å ja, da er jeg opptatt. Du er udødelig. Du har all verdens tid. Ja, men jeg har en legetime i morgen tidlig. Du har vært død i 300 år. Jeg vet ikke om helseforsikringen dekker noe av det du finner. Hør her! Jeg vil bare ikke ha noe med Halloween å gjøre, ok? Hva? Men det er jo gøy. Jeg mener, det er godteri og kostymer. Og godteri! Det er jo det jeg mener. Halloween skal jo være for spøkelsen i Elmore. Det skal være skummelt. Og nå er det ikke det. Jo, det er jo det. Jeg snakker ikke om hvor skremmende tannhygien er etter ulovlig mengde godteri. Hva er det du mener? Så hva gjør alle spøkelsene på Halloween da? Jo, de er her fortsatt og prøver å skremme andre, men det er vanskelig for tiden. Kom, så skal dere få se. Vent, hva holder dere på med? Skal du ikke ta oss i hendene og fly oss for å vise oss halloween som har vært og halloween som skal komme? Nei, vi skal bare over gaten. Takk! Og hvis dere ikke kan krysse gaten uten å holde noen i hendene, så burde dere ikke være ute så sent. Du, vet du hvordan vi kan få mer godteri uten å gå knask eller knep? Vi planter noe og høster det neste høst. Nei, en vandrehistorie sier at man kan tilkalle herr godteri. Og alt du må gjøre er å si navnet hans 3 ganger. Fett! Jeg er med! Godteri, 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 godteri! Da får du smake på min søte hevn! Hæ? Få? Hva? Gi oss godteri! Men jeg har ikke noe! Men du skal liksom gi oss godteri! Nei, tilkaller dere meg, så skal jeg utføre min grusomme hevn på dere for min urettferdige død! Og så gir du oss godteri? Nei! Og hvis dere kan ha meg unnskyld, så var jeg litt opptatt med noe! Godteri, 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 godteri! Hva? Jo, kjenner du noen som deler ut godteri, da? Nei! Godteri, godteri, godteri! Men inn i... Jeg har en halv halspastill. Ta den og la meg være. Du lever virkelig ikke opp til navnet ditt, det må jeg si. Friskt. Men han har jo et poeng. Navnet er ganske misvisende. Kanskje han vil kalle seg herr Sinna Bihode? Bli med. La meg vise dere noe annet.